En stavmikser faktisk ikke bare en stavmikser. Du får en helt utrolig kraftig motor og et hav av forskjellige tilbehør som kan hjelpe deg med uendelig mange oppgaver på kjøkkenet. Du får faktisk hele 6 funksjoner i en og samme maskin. Så mangler du for eksempel en kjøkkenmaskin og en ny håndmikser, det veldig smart å velge denne modellen. Da får du alt på en gang. Utover det klarer denne modellen også å piske kremen, hakke mandler, og den kan også hjelpe deg med å lage puréer eller mos til de minste i familien. De unike Active Blades kan flyttes opp og ned, så den lett kan blande de hardeste fødevarene med 40% mindre innsats. Den utviklet til å takle den hardeste jobben. Nyt et perfekt resultat uten rot. Som en standard har hver brand stavmikser det patenterte Powerbell-miksehodet, som har et design med splash-control-teknologi, som forhindrer at det spruter, og den leverer de beste mikseresultatene, og holder dermed kjøkkenet ditt flekkfritt. Denne modellen utstyrt med EasyClick System Plus, som gjør det veldig enkelt for deg å bruke det forskjellige tilbehøret. Og som en flott detalj kan du ved hjelp av Smart Speed-funksjonen velge alle hastigheter intuitivt uten avbrytelse og med bare én hånd. Du trenger bare trykke forsiktig for grov kutting og øke trykket på knappen for mer kraft og finere resultater. Og har du noen spørsmål, sitter vi naturligvis klare til å hjelpe deg over telefonen.